Nå skal vi ut og skremme barn. Nå har vi mye godteri, men vi kan fortsatt gå ut. Hva er det? Ikke noe. Vinneren av skremmekonkurransen er Bernt. Tusen takk, tusen takk. Yippie! The end. Laget av Linnea, Almira, Tilde. Pizza versus taco. Round one. Mon. Halla. Fight. Au. Round two. No, it's eating like mean. Yeah, best. Yeah, best. Yeah, best. Vinneren er taco. Bra spist. Takk for kampen, men jeg er best. Laget av Julian. Max. Sebastian A. Ahmed. Slimeksplosjonen! Mamma! Ja! Jeg får ikke til å lage slim! Ta en tur ut, da. Ja, ja. Hvor kommer du fra? Det er ikke viktig nå. Det var den dagen. Oh yeah. Laget av Sidra, Mia, Alisa, Angelina. Hei du, går det bra? Ja, det går bra. Hei, hvorfor sparket du meg? Bare sånn at du vet det. Nava er bedre enn Rava. Laget av Kevin, Sivert og Martin.